som tror at du er helt umulig å elske, og at du tror at alle ser ned på deg. Da har jeg utrolig gode nyheter til deg, og da skal jeg rett og slett gå rett på sak og starte med å lese dagens bibeltekst. Og den står i Lukas' evangelium, det 18. kapittelet, vers 9-14. Til noen som stolte på at de selv var rettferdige og så ned på alle andre, fortalte Jesus denne lignelsen. To menn gikk opp til tempelet for å be. Den ene var fariseer og den andre toller. Fariseeren stilte seg opp for seg selv og ba sånn. Gud, jeg takker deg for at jeg ikke er som andre mennesker, de som svindler, gjør urett og bryter ekteskapet, eller som den tolleren der. Jeg faster to ganger i uka og gir tiende av alt jeg tjener. Tolleren sto langt unna og ville ikke engang løfte blikket mot himmelen, men slo seg for brøstet og sa, Gud, vær meg synder nådig. Jeg sier dere, tolleren gikk hjem og var rettferdig for Gud. Den andre ikke. For hver den som setter seg selv høyt, skal settes lavt. Og den som setter seg selv lavt, skal settes høyt. Guds logikk er heldigvis ikke menneskets logikk. Så da skal du vite, du som tenker stygt og lite om deg selv, du er elsket av Gud. Han vil alltid møte deg med en kjærlighet som overgår alt du kan forestille deg. Da vil du oppleve at du kan begynne å elske deg selv, og så vil du oppleve at du kan elske andre som du elsker deg selv. Men å elske seg selv, det betyr å se på seg selv sånn som Gud ser på deg og meg. Jesus døde for alt det jeg og du ikke klarte. Det gjør at vi kan stå ansikt til ansikt med kjærligheten, med Gud, den virkelige kjærligheten. 100% rettferdig. Vi er elsket av Gud ifra evighet til evighet. Gud venter bare på at du skal våge å tro på det. Ha en velsignet, flott søndag. I Jesu navn. Amen.